Ja, det har hatt det inni deg. Jeg har bare åpnet øynene dine. Ok, først av alt så skal vi hjertelig velkommen to nye klassekammerater. Ja, de jo brødre. Vil dere si litt om dere selv, gutter? Jeg har hoppet over noen klassetrinn, og Agne god til noen andre ting. Det føles som at alt har forandret seg etter at det kom til Edda. Jeg har blitt usårbar. Her, det skjedde! Den siste kampen mellom gudene og jettene. Men hvem var jettene? Du, han nygudden i klassen. Jeg vil at dere skal holde øye med han. Det der fjor. Han en jutul, han går i trea. Alle små jentene helt gale etter han. Det oss som avgjør liv og død. Skal det være en krig først? Jettene her fortsatt. De ødelegger verden. Det ingen som har tatt opp kampen mot dem. Ennå. Det var sjukt i den byen her. Hun så noe der oppe, det brev. Vi enige om at det ikke har vært en som han på 1000 år. Ulvene spiser seg nå. Ikke hvis han beskytter deg. Og du skal ikke undervære ham. Hvem er du? Hvem er du? Heltens reise har begynt.